vi starter jo ganske lett, altså, for å gjøre det mest norske av norske. Hva er det? Gå opp fjells. Hva var det som ga det bort? Var det alle fjellene rundt? Du ser ut som vi er på et eller annet fjell. Vi har juksa litt, fordi du har ikke gått fjelltur før, har du det? Nei. Og du har tenkt å gå til de klærne her, egentlig? Jeg tar med swag på fjells. Hashtag spons. Så du har fått helt fullt sett med fjellklær? Se nede her, det er godtebutikk. Det her er første gang jeg eier et par stillongs. Femte vinteren du har bodd i Norge. Uten stillongs? Nei, jeg har bare gått i swag. Ja. Men det er helt sykt at dere fiksa. Jeg har fiksa. Det er veldig fiksa. Hyggelig å fikse, altså. Men si takk til begge gjerne. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Jeg har fått masse turklær. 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 Så sykt! Jeg ser ut som jeg kan mye om fjell enn deg. Nei, det gjør du ikke, men det er ekstrem forvandling. Han ser mer fjellgutt ut enn deg, Emil. Han kaller meg for fjellgutt. Fjellgeita skal jeg begynne å kalle deg. Fjellgeita. Fjellsgutt. Fjellgeita. Fjellsgutt. Fjellgeita. Si det. Fjellsgutt. Fjellgeita. Morten, kan du si det? At det finnes ikke noe geit på fjells? Jo, jo. Fjellgeit. Det finnes ikke noe geit på fjells. Da er vi tilbake igjen, Emil. Jeg er allerede sliten. Nei. Vi skal gå i 2 timer. Emil, ja? Hvor er militærmarsjeringen din? Jeg tenker sånn, vi må følge tempoet til safari litt. Han er helt ny i fjellet, du bare peiser på det. Vi ser jo fortsatt parkeringen. Ja, men du bare peiser jo på. Jeg går så sakte fordi jeg veier litt tung og fordi jeg har masse stein. Hvorfor har du masse stein? Fordi jeg og Emil skal bygge en verd. Det er jo steiner på toppen da. Nei, det er ikke det. Se på den her. Du finner ikke sånne her på toppen. Men det vet du jo ikke før du har vært på toppen, da. Jo, det er urnorskt. Ja, men det var jo det Emil sa. Alle gjør det, Safi. Ikke si at det er urnorsk, og du bærer med seg stein i lommene, Emil. Det er dusk. Alle gjør det, Safi. Alle gjør det. Bare fortsett å fylle lommene med stein, så blir det her en bra tur. Så kan du bære. Men ta så mye stein og dritt du vil opp i den sekken din, Emil. Og så ses vi på toppen. Ja. Bare gå, du, så ordner vi resten. Jeg hater å bli han fyren liksom en gang når han er på tur, at jeg må bli sånn sur og streng, for jeg vil jo at dette skal være hyggelig, så jeg prøver å liksom tone meg litt ned. Men altså, det går, altså, det har vært mett av pensjonister, damer, eldre damer, med krykker som har gått forbi dem, liksom. Altså, de skal drive og stoppe av dansepauser, og steintittepauser, og selfiepauser. Og så er det kjipt, fordi i kveld så må jeg sikkert bruke en time på å forklare til Safari alt som har vært ljug, som Emil har sagt. Alt det vannet her nede, ja. Det brukte vikingene før. Til å bygge skipa sine, så øvde de før de dro til England, det har du kanskje hørt om. England? Ja, så her, mange som la fra kai her, seilet rett over fjorden, og så lata de som det var England. Så stakkars folka på andre siden der ble jo bare slakta. Er det sant? Bombeflyet under krigen. Bombeflyet, var det her? Ja, de øvde Emil. Her. Det er teater. Vi er halvveis opp. Så kom det en sinnssyk haglbygge. Du tenker fortsatt at du har gått kledd, eller Emil? Ja, jeg har kledd meg selv, så det står jeg for. Ja. Det pisker litt i nakken. Sa du skulle ha med en jakke? Ja, men nå er det litt med fjellvettreglene, da. Er det? Se, nå lina det der. Ja, hør nå. Ja, okay. Hør nå. Akkurat her er jeg faktisk litt med på Emil, faktisk. At det kanskje er helt greit å snu i tide, da. Unnskyld. Oi, unnskyld. Det kommer bra, takk. Snu i tide, det er en fjellvettregel for at du aldri skal bli sittende værfast på fjellet. Nei, men vi har jo kommet så langt, og vi kan ikke gi opp nå. Nei, det er ikke å gi opp heller. Men hvis vi møter på en tordenstorm på toppen der, da, hvem skal redde oss ned? Jeg har gledt meg så mye på å komme helt på toppen. Altså, hadde dere gått fort når jeg sa at dere skulle gå fort, så hadde vi vært på toppen for 2 timer siden. Ja. Mens dere er de som samlet småstein og tatt selfie av hverandre. Men nå er vi her. Vi kan ikke snu. Det er ikke vi kan snu. Det er ikke noe skam å snu. Det er ikke noe vei tilbake. Ingen skam å snu. Det er en selvetregel. Ingen skam å snu. Nå er det borte. Det er ikke borte, Safari. Du ser jo, det er der på toppen vi skal. Det er der regnværet er. Ja, men det var en sånn, bare, sånn litt regn som gikk forbi, men den har gått nå. Se, nå regner det ikke lenger. Jeg synes det er dumt. Et dårlig tegn er at det ikke er noen andre på vei opp, da. Det er ingen på vei opp, Safari. Ja, men det er jo
Det er digg bare. Det blir bare oss på toppen. Da kan vi chille og henge. Nei, vi kan ikke chille der nå. Tenk på alle Instagram-bilder vi skal ta. Vi får jo ikke tatt noen mobilbilder der oppe nå. Nå er det sol igjen. Vi kommer oss til toppen. Det her er Gud som prøver å snakke til oss. Gud sier, her er sol. Guttene mine, kom dere på toppen, sier han. Morten. Jeg skal skifte på meg bukse bare. Den banen er stengt, så vet dere. Har du hørt det? Ok, det er greit. Fordi altså, det er lynnedslagfare, og da går det på elektrisitet. Ok. Og så vet dere. Men betyr det at vi ikke kan komme oss til toppen? Eller kan vi det? Eller nå er fjellvettreglene slår inn at det er ingen skam å snu. Det er egentlig det også, selvfølgelig. Ja. Vi er i en stor diskusjon her, så. Om vi skal fortsette. Altså, jeg vil ikke begge rett. Det er ingen skam å snu, men satser på at det går bra også. Ja. Men det er ganske mye torden rundt der. Ja, nei, det var avgjørelsen. Ja, takk. Men takk for at du sa fra. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. For en veldig hyggelig dame. Kjempehyggelig. Det var godt du videre. Takk for å ligge med det. Merker du at så fort du kommer ut av byen, så er alle hyggelige med hverandre? Ja. Det er typisk norsk. Det merker jeg. Veldig hyggelig. På gata i Oslo så sier man ikke hei til hverandre, men så fort man kommer 100 meter ut av byen, så kan man si hei i hu og ræva. Det er det første sanne du har sagt i dag, Nesmener. Ja, det kan jeg være enig i. Kan jeg bare gå bort til alle sammen og si hei, hallo, hei, hallo? Egentlig, ja. Men det her var sjukt fin, altså. Det er pent der. Norge! Det er skikkelig fjells, altså. Jeg vet ikke om jeg er til livet, men jeg vil følge himmelen i dette livet. Jeg vet ikke om jeg neste sida, men jeg vil følge vinden min i dette sida. Er det 2,2 kilometer til toppen? Eller som Staffi sa, så er det 2,2 kilometer i timen. Til toppen. Ja, da må vi gå opp litt, ass. Det er slitsomt. Det er veldig slitsomt. Men det er digg. Det er bra for helse. Har jeg hørt. Så man må bare høre på folka som har gjort det her mange ganger. Jeg har blitt fortalt at det her er bra for helse. Da er det bra for helse. Da må jeg bare krige nå om å komme meg til toppen. Når folk sier fjelltur, så tror jeg vi skal liksom gå en tur nærme fjellet, nærme fjells. Jeg husker at man skulle gå skikkelig, skikkelig høyt i 2 timer, eller jeg husker. Jeg skjønner ikke hvorfor nordmenn gjør det her. Bare gå. Fjell. Du er sliten på ekte nå, Tafari. Ja. Men hvorfor skal vi toppen, og så skal vi ned igjen? Det er det som er fjelltur, da. Helt ærlig, så hadde du ikke trengt å bære med deg den steinen hele veien. Men det var bare noe jeg egentlig fant på. Men jeg synes, når jeg ser at du har blitt sliten og sånn, så er det kanskje ikke så morsomt lenger. Unnskyld for spøken, så skal jeg fylle sekken min med stein resten av veien. Skal du det? Ja. Det var litt slemt av meg, Safi, men jeg ordner opp etter meg også. Det får holde. Jeg vil, helt ærlig, hvis du klarer å bære der helt opp, så blir jeg imponert. Så vi går 1,5 kilometer til, Safi. Hvor er jeg på toppen, Safari? Få steg igjen nå. Sjukt, det var høyt. Ikke gå helt fort dit da, Morten. Kom da! Oh! Yeah! Vi klarte det! Få faen! Kom da, Emil! Nei, jeg står ikke så nærme. Jeg har kommet til toppen. Nå er jeg på toppen. Er jeg norsk nå? Du er mye norskere enn veldig mange andre i hvert fall. Dette var så satisfying. Ja, det var det. Ja, det ser så jævlig bra ut. Nå skjønner jeg hvorfor folk bruke hele dagen deres på å komme opp hit. Jeg liker ikke høyder. Ja, men det er så farlig. Kom, så bygger vi var. Jeg liker ikke å se på at du står så langt ut, eller, Safi? Kom her. Se! Hei, Safi! Kom, sent deg med gutta! Jeg ser på dere. Kom da, Emil.
Det er jo gutt. Det er money shot det her da. Det, det skiler i beina bare å se på dere. Ja. Det er jo gutta på tur, Emil. Du faller jo bare ned der da. Sonja. Sonja. Kom da. Sett deg med gutta. Nå det gutta på tur. Ja, fy faen, ei. Det gutta på tur, Emil. Ta ut beina dine da. Ja, men. Sånn. Det går ikke. Kom igjen da. Ikke vær så pinglete. Det her er veldig trygt. Vi skal gjøre mye farligere ting etter hvert, vet du. Det gjør vondt inn i kroppen. Er det sant? Skal vi ta en liten selfie? Å, fy. Gutta på toppen av fjell! Der! Ja, du bestemmer. Hvor tung er den sekken nå, Emil? Ja. Kan vi kjenne? Ja. Å, fy! Er den jævlig tung? Kjenn den, da! La oss bygge en verdbaser! Hvordan begynner man? Veide nok. Ja, det gjør du det. Kanskje vi skulle ha begynt med den her? Altså, hvis vi gjør sånn her. Se på den her. Jeg får se på den. Ja, den er, det er... Den er fin. Den her var fin. Det er toppstein. Tusen takk for at dere tok med meg på topptur! Og nå har vi bygd en verd som skal være her for alltid. For alltid? Ja. Du tror det blåser ganske mye, da. Ja, men jeg tror det skal gå bra. Bring it in. Skal vi, da skal vi gå ned en safari. Åh, helvete. Nei, men det går dobbelt så fort. Nå har du ikke med deg så mye stein i bomben heller, vet du. Men det her er så gøy!